Dette et gløs over Volda. Og da skal vi se at de første kundene på Coop Extra i Furene har kommet ut. Faktisk så har det blitt flyttet av barnedåper, bryllup, konfirmasjoner og det som måtte være til den butikken bak meg her. Rett og slett fordi at folk ikke klarer å forlate denne magiske plassen. Men en av de som gjorde det akkurat i tide før jul, det var du. Kan du bare beskrive hvor det har vært den siste tida? Det har vært det beste jeg vet, eller har gjort, i begynnelsen. For det var i begynnelsen, det var ei glede å handle. Men fort blei ei handlevogn til to, to blei til tre, og tilbuda blei så vanvittige at en rett og slett ikke kunne forlate butikken. Og det var dagens gløs over Volda. Vi gløses igjen i morgen. Soft brown eyes that seem to say